Ja, hva skal vi finne på i dag da? Nei, jeg er litt usikker jeg, egentlig. Skal det være midtstill eller permanent? Kanskje samme svei som en som er litt kjent? Eller kreppet så det lukter slitt og brent? Hva har du tenkt? Ja, det er egentlig... Vil du være frodig eller snøy? Eller krøllet som en sau? Vil du ha hockey eller krukøtt? Skal det farges lyserønt? Skal du ha palme eller pil? Vil du se ut som Edra Green? Skal du ha mohawk eller krøll? Skal jeg massere hodet full med øl? Bustete eller kort? Vil du ha gevir omtrent som en hjort? Du må ha steinskrem, balsam og boks til 2000 spenn per boks. Alt må ikke være dyrt og komplisert. Hos Bonkoll er det billig og enkelt. Bestill mobilabonnement nå!